1500 løper. Her står Jakob Ingebrigtsen som var 1600 deler unna å bryte den grensen forrige uke I Lausanne. Og hans bror Philip som løpt skal en av de norske under 3.30 så må det lykkes perfekt taktisk I dette løpet. Noen står igjen, men Philip og Jakob kommer bra I gang. Philip har lov til å være ganske offensiv denne gangen. Går litt på utsiden her. Haren Bramsom, den mest rutinerte haren som finnes på dette nivået. Jakob og Philip på utsiden midt I feltet. Ja, Suleiman som stod igjen litt I starten, han var den som splittet Jakob og Philip I Lausanne. Cheruiyot der to hakk foran Ingebrigtsen. Bramsom går. Nå går Cheruiyot etter haren, litt misfornøyd med at de ikke følger Bramsom, som vanligvis pleier å vite hva han gjør. Og Cheruiyot han kjører feltet opp I ryggen på Bramsom og nærmest krever den plassen, men får den ikke. Nei, det har nummer to I ryggen på, på Bramsom. Da. Det Mikael Kibet, også fra Kenya. 55.08, det fort nok og mer enn det på den første runden, så hvis Bramsom holder jevn fart nå ut på andre runden, så det nærmest perfekt. Ja, det det. Hvis de ville ha 2.01 her I stand for 1.49 som de fikk I Lausanne, så vi der. Cheruiyot opp og tar over. Ja, Bramsom løper I den fart han skal, men Cheruiyot synes ikke det fort nok. Han må jo føle seg utrolig bra. Får selskap av landsmannen Kibet, som har hatt en kanonsesong. Han overtar. Det må jo være en avtale mellom de to kenianerne. Ja, litt rykk og napp der. Det ikke helt ideelt å få såpass mye variasjon I fart. Det var det som var kanskje det beste med løpet til Jakob I Lausanne, at det gikk så jevnt. Men Jakob og Philip har ikke brytt seg så mye om det. De har bare løpt jevnt. Og får løpe bra inne ved lista her. Jeg tror ikke de preget av rykk og napp når vi går opp mot 800 meter. Philip hadde 1.51,9 I Lausanne for en uke siden. De passerer 1.51,28. Og så drar Cheruiyot til. Nå gjelder det å være våken og gå Jakob etter. Ja, Jakob som har tatt initiativet her og følger tett på Suleiman. Suleiman en løper som så god at han kan være med nesten helt fram hos Cheruiyot. Men går det for rolig her? Jeg frykter det. Jakob glir fram. Han hadde omtrent samme passeringstid nå som I Lausanne. 1.52,3 på 800 meter. Han oppå Cheruiyot. Det finnes en mulighet nå til å utfordre Cheruiyot. Jakob hadde den raskeste runden I Lausanne for en uke siden. Og nå løpes det for seier her og går opp på siden av verdens beste 1500 meter løper. Og tar teten der og leder med en runde igjen når det ringer. Og han kan løpe, hvis han løper like fort på siste runde nå, som han gjorde for en uke siden. Da går han under. Ja, da går han under, 3.30. Det var 35. Det lurt å ta initiativet når han føler seg så god som han nå. Det I hvert fall den eneste muligheten for å gå under 3.30, for det skjer jo tatt ikke, det planeren. Philip slipper en luke. Charlie Grice kommer opp på skulderen til Jakob I det Cheruiyot overtar med 200 meter igjen. Jeg redde kanskje ikke går fort nok, men det I nærheten av under 3.30 også denne gangen. Cheruiyot overtar. Nå skal det gå fort på de siste 100. Philip kommer ikke helt fram dessverre. Jakob I en kjempeposisjon. Charlie Grice på ham. Og klokka 25. Cheruiyot vinner igjen. Hvor fort går dette da? 29. Nei, det på feil side for Jakob. 3.29,96 vinnertiden. Og Jakob blir nummer to på 3.35. Hans nest beste løp noensinne. Åpningsløpet sitt I Doha, der den ble slått av Monaco, vært fantastisk hele år og egentlig lekt litt med de andre gutta. Og det gjør han faktisk I dag også, men Jakob da, han får mye ut av dette her. Og det løpsopplegget her ble på ingen måte ideelt. Det ble for mye rykk og napp. Jeg tror det bedre å bestille en litt tøffere åpning, for da blir det et jevnere råere drag hele veien gjennom løpet. Når du legger ned åpningsfarten på 800 meter med 2 sekunder, så får du også litt for dårlig fart ut på den tredje runden, og det ikke helt ideelt, men Jakob, han har 3.29 I kroppen. Ja, han har det. Og han nest best I verden akkurat nå, Jakob Ingebrigtsen. Mosagala på tredjeplass setter ny ugandisk rekord med 3.30,58. Ny personrekord på Charlie Grice, 3.